Hello, hello, it's Adexio, og velkommen til Bars til Farming Simulator her I Amerika, hvor vi skal bli millionær på kaka nå, visst. For forrige gang så kjøpte vi bakeri, så nå skal vi begynne med brød og kaker. Sjokoladen, den får bare vente litt. Vi skal lage sjokolade etter hvert, altså, det skal vi, men akkurat nå så har vi fokus på bakeriet. Så, det jordet her, det klart, også det jordene bak her, også mer eller mindre klart, I hvert fall det jordet her klart, og så har jeg en arbeider, du ser han der borte, som driver og holder på med det siste jordet mitt. Og I forrige episode så la jeg merke til at ugresset forsvant når vi kjørte sånn mulch, eller sånn stubbefreser, og det gjorde faktisk det, det borte vekk. Så akkurat det synes jeg litt spesielt, for det har ikke skjedd før. Så jeg liksom litt sånn usikker nå. Skal jeg bare plante nå, og så satse på at ugresset borte vekk? Eller skal jeg kjøre ugressmiddel bare for å være sikker? Det vi kan gjøre da, hvis vi går inn på her, og så ser vi på jordet 41. Og så ser vi på vekst der. Ugress. Det ingen ugress. Absolutt ingen ugress. Men hva det der? Hvorfor det sånn bitte, hva det for noe? Det stein? Nei, jo det det. Der en stein der. Jeg må finne den steinen. Det jo som å finne en nål I en høystakk da, men jeg skal klare å finne den steinen, hvor enn den hen. Der det bitte litt stein. Hva I alle dager? Ja, men vet du hva? Det kommer til å bli presst ned det etter vi har planta. For da skal vi pressa, så ja, nei, men det går fint. Så vi har gjort en avtale, folkens, og det jo det at hvis det over 1500 likes på alle videoene fra Farming Simulator denne uka her, altså mandag, tema og fredag, innen søndag, så vil det bety at vi kjører Farming Simulator neste uka også, mandag, tema og fredag. Så jeg håper dere koser dere med daglige episoder 14.30. Så det jeg har gjort I mellomtiden her nå, at jeg har installert en mod. Det en mod som heter Better Repairs, tror jeg det var. Så det vi skal ta og gjøre å kjøre til butikken, og så bare se hvordan priserne og sånn nå når det gjelder reparasjoner. For det som tingen med reparasjoner I det spillet her, det at det kult at det reparasjoner og sånne ting som det, og prisen på selve reparasjonen faktisk ikke så galen, men når det kommer til omlakering derimot, så priserne latterlig dårlig. Jeg skjønner ikke helt hva utviklerne har tenkt med der, og hvis du leser på forum og sånn, så det ingen som enig I de priserne. Der jo priser som nesten Altså, det nesten billigere å kjøpe en ny traktor I stedet for å fikse motoren og reparere, liksom. Hvem som kommer kjørende her, da? Det... Wow! Ikke presser! Min familie! Åh, hjelpe meg! Jeg kjørte rett inn I der, jeg. Det var ikke bra. Han blinket, han og greier. Det bra. Ok. Skal vi se. Her står det masse utstyr, folkens, for jeg har tatt en kontrakt, så jeg skal ta med gaven denne episoden her, og som du ser, så en stor jobb. Det en megastor jobb, faktisk. Men først så skal vi finne ut av dette her. Skal vi se. Hvordan ser det ut innpå her nå? Mal om 5700. Mye, mye, mye bedre. Og det koster 10.000 å reparere. Vet du hva? Jeg skal faktisk reparere nå med en gang. Det bare helt fantastisk. Nå priserne litt bedre. Plus at sånn som jeg har forstått det nå, så den moden gjør sånn at traktorene blir raskere ødelagt jo gamlere de sånn som jeg forstod det. Jeg litt usikker på det, men jeg tror det var noe sånn. Men hvis jeg litt smart her nå, så tar jeg og hykker på denne her. Sånn som da. Og så, skal vi se, hvis jeg hopper inn I her, og så går vi på det kartet der, og så tar vi gå til, og så kjører du ned til jordet 71. Hvis du kjører inn på, det litt trær og sånn her, så jeg tror bare vi kjører der til. Sånn. Hvis du stikker der til, for vi kommer til å få bruk for den der nå, så skal jeg ta og grabbe denne her. Dette her egentlig en traktor jeg har lyst til å kjøpe, altså. Jeg liker veldig godt denne her. Jeg vet ikke hvorfor, men den bare så kul. Pluss at det masse topphastighet på den. Men basically det vi skal gjøre I denne episoden her, at vi skal ta oss av jordet 71. Vi har fått en kontrakt hvor vi skal kluppe noe gras, og så skal vi lage noen høyballer. Og så skal vi pakke det inn I plastikk, og så skal vi gå og selge det oppe på kraftverket, tror jeg det var. Eller det et kraftverk? Jeg tror det et kraftverk, det finner vi ut. Poenget bare det at det en veldig god jobb, for jeg kommer til å få betalt hele, skal vi se, 29.000, nesten 30.000, minus det at jeg har lekt litt utstyr nå da. Pluss at det som regel alltid litt høyballer til overs, som jeg da kan
ta selv og tjene enda mer penger. Har han stoppet der borte, han, eller beveger han på seg? Han beveger på seg. Ok, flott, flott. Så han gjør jobben sin. Jeg vet ikke hvorfor, men han hadde stoppet midt ut på jordet av en av veldig rar grunn. Så AI-en i spillet er litt sånn... Han er litt sånn opp og ned, av og til, ok, vi funker når vi vil. Så her har vi jordet 71. Dere husker kanskje det jordet her fra tidligere en gang, og jeg har gjort jobber her flere ganger. Du kan se det ligger litt gras igjen her faktisk. Dette er en stor jobb, det tar lang tid, men det er så verdt pengene, spør du meg. Pluss at denne her klubberen her, den er såpass kjapp at det er faktisk ikke noe problem. Se her, vet du, det går jo så det suser dette her da. Dette her er en veldig, veldig enkel jobb. Og det jeg gjør nå, altså tidligere når jeg tok det jordet her, så gjorde jeg alt alene, men det tar alt for lang tid. Så det jeg gjør nå, det at jeg kjører 3 striper her, og så ansetter jeg han som står der borte, til å begynne å samle gras og sånn. Det ser faktisk ut som Whiptail driver og jobber på et jorde rett over trena der, faktisk. På andre siden av togskinnene. Ja, der var han. Det ser ut som han driver og gjødsler eller et eller annet sånt, eller fjerner ugress. Jeg lurer faktisk på om det holder å bare ta to striper før jeg ansetter han der. Jeg tror det skal være greit, faktisk. Eller, kunne det vært en idé... Ja, vet du hva man skal gjøre heller? Aha! Hvorfor har jeg ikke gjort det tidligere? Nå, det her kan jo spare mye mer tid på. Hvis jeg nå kjører han her til enden, og så ansetter jeg han til å begynne på stripe nummer 3, og så ansetter jeg han andre der til å begynne å legge graset i striper, så stikker jeg og henter moneymakeren, altså den for å lage rundballer og sånn. Og denne her er jo veldig fin, for denne her blir veldig, veldig brei, hvis jeg husker rett. Så denne her gjør en god jobb, for å si det sånn da. Sånn. Da tar han seg av det. Ja, det er bra du stopper, for jeg vimser her. Ok, ser det bra ut dette her? Ja, dette her ser meget lovende ut. Nice! Da må jeg... Jeg må springe helt hjem. Hei, vent litt, hva er det du holder på med? Hva alle dager er det du holder på med? Ok, stopp. Hva er det du holder på med nå, mester? Du skal ikke snu her. Hvorfor fikk han for seg at han skulle snu her? Hva er grunnen til det? Jeg lå på om det er på grunn av at det mangler litt der. Ok, jeg tror de har kontroll her nå. Forhåpentligvis. Jeg må gå helt hjemme og så hente traktoren. Nå tror jeg at jeg har en sånn eksplosjon av IQ inn i hodet mitt igjen. Det er bare sånn puff, og så bare flommer IQ ut av øyrene på meg her. Altså, se nå. Hvis jeg bruker min maskin, så er det allerede noe inni den. Det betyr at vi kommer til å få ekstra høy ball. Haha! Se her, vet du, der er... Ok, det var ikke så mye da. Men litt IQ var det. Var det ikke det? Vent litt. Er det runde jeg skal lage? Eller har det noe å si, egentlig? Jeg vet ikke om det har noe... Vi kjører inn i butikken og bare sjekker om det er sånne firkanter som står der borte. Firkanter rundball moneymaker, eller om det er sånne forlagde runde. Ok, jeg har ombestemt meg. Hoi, sann! Jeg har ombestemt meg. Usving. Vi setter denne her ifra oss. Jeg har ikke lyst til å bruke og ødelegge min, faktisk. Vi har leikt en, så da må vi bruke den, for det koster penger. Nå håper jeg bare det gjør jobben sin der borte. At ikke jeg kommer bort der nå, så har han ene bare tatt halva jordet. For det som er problemet da, det er at da blir det så mye vanskeligere å ansette det igjen. For da har de rotet til hele synken sin. Support your local farmers, trykk like. Så, hva type moneymaker er som står der? Det er sånn svær en. Hva er det den lager? Er det runde eller er det firkanter? Det er firkanter. Ok, da tror jeg faktisk bare det tryggeste at jeg bruker denne her. Akkurat nå skulle jeg ønske jeg hadde... cirka 5 traktorer til, for da kunne jeg sorte noen i gang til å plante og sånn på det jordet her. Om han er ferdig der borte? Nei. Det så ikke ut som han var ferdig. Neida, han beveger på seg. Så jeg kan jo sette han der borte nå når han er ferdig, så kan jeg jo sette han til å begynne å plante og sånn her da. Men saken er det da, at nå spiller jeg inn episoden på forhånd, og jeg gjorde noe litt dumt i forrige episode, for jeg sa til dere, kanskje dere sier fra og bekrefter liksom om at havre er bedre, og så liksom bestemmer oss på om vi skal ta havre eller ei. Men saken er jo at jeg får ikke lese kommentarene enda, for jeg spiller inn på forhånd, så det var litt dumt. Men jeg tror ikke vi kun skal gå for havre. For hvis vi kun går for havre, så går vi glipp av litt ekstra gevinst når det kommer til mel, tror jeg. For det kan være en idé
Oj, jag måste folda ut den, ja. Det kan vara en idé att vi planter både vete, bygg, nej inte bygg, jo, vete, bygg, havre och durra. För då får man producerat mer mjöl per månad, är teorin min. Okej, okay, då ligger lite sån extra gräs här som jag egentligen har lust att prova få med mig. För ju mer jag kan få med mig, ju mer pengar får mig. Och det är ju en jättebra ting. Så här, vet du. Kan det vara en idé att bara köra sån som detta här först? Liksom langs... Hå! Hå, okej! Okay. Där var du, ja. Om du har hoppat över i stripa där borta, din vims. Det ser ut som han har hoppat över något där borta. Hvorfor? Hvorfor gjør du det så komplisert for meg? Jeg skjønner ikke helt hvorfor han har hoppet over her, altså. Veldig, veldig rart, faktisk. For det ser ikke ut som han har gjort andre plasser, det er liksom bare akkurat der. Men som jeg tror jeg nevnte tidligere i episoden, jeg hadde en opplevelse av at den ene arbeideren min hadde bare stoppet midt oppe den han gjorde. Så, ha, snor deg. Men det jeg tar å gjøre på enden her da, er at jeg rett og slett bare... hoppe över den linjen så bara ta med den till slut. Åh, jag vurderar väldigt att köpa mig en sån som detta här alltså. Det är så mycket bättre för det bara detta av så släpper jag och så driva och stoppa hela tiden och det är så plagsamt när de måste driva och stoppa och inte bara det. Men jag hade en kontrakt jag gjorde mellan upptag här. Hvor jag var på ett jord så var det sån skevt. Och så var det en rundball som trillade ut i skogen. Och så klarte jag att få den ut igen. Så det var ju någon problem det där. Men så skulle jag packa in i plastik och när han var färdig packa in i plastik så trillade han in i skogen igen. Och så klarte jag inte att få tak igen med vagnen med så jag måste ju helt hem till gården min för att hämta gafflar för att så lyfta han ut av alltså runda sån höjballar skulle inte säga. Dålig idé. Jag tror jag vill spendera mig en sån så det här till klart. Så då, det är så mycket bättre. Mine would burn out in the mountains where I spend my rambling years. I paid my sins from the poor traveling days. Oh Lord, please, can't you hear my prayers? So I rode my body, up the mountain, to a place where I can sit my rocking chair. I rode my body, up the mountain, and I'm never going back again, I swear. Likely the son of mine will be found in the mountains where I'm born and raised. I paid my duty as a sunny side cutie. Oh Lord, hear the sorrow in my heart. I rode my body up the mountain to a place where I can sit my rocking chair. I rode my body up the mountain. My rocking chair. I rode my buddy, up the mountain, and I'm never going back again, I swear. Oh my god, jeg er på de siste stripene. Det har tatt så lang tid. Det har tatt veldig lang tid, men nå er jeg endelig ferdig. Nå er jeg ferdig, eller... Det er ganske mange høyballer der, som du kan se. Så jeg er egentlig langt ifra ferdig, for alt skal nå plakkes inn i plastikk. Og så skal det lempes opp av hengeren, og så skal vi kjøre det til der det skal leveres. Men det som er så fint, det er at jeg lekte jo alt utstyret til den kontrakten her. Og det som er super duper fint med det, er det at det var også vogn med på kjøpet, skulle jeg ikke si. Hvordan tømmer jeg denne her? Er det R? Nei, L? Vent litt, vi slår den av. Hvordan er det jeg tømmer den? Y? Y er det, ok. Haha! Nice! Ok, da skifter vi utstyr.
så tenker jeg, siden jeg liksom kan spare litt bensin og hva heter det, motordeler og sånn, så kan jeg kjøre denne her. Så, for den er ikke min, så den her kan jeg slite ut akkurat sånn som jeg vil. Ok, det går forhåpentligvis ganske kjapt å pakke det inn. Tror jeg har brukt denne maskinen her før, jeg er litt usikker på. Det kan være denne som var litt treg, faktisk. Skal vi se. Der er han inne i. Og så... Ja, det var den som var litt treg, ja. Dette her kommer til å ta veldig lang tid. Jeg har vært megasmart. Saken er det at det er kommet noen nye nå. Det er kommet en venn helt ifra Norge til Amerika her. Og han har suttet opp sin egen gård. Den heter så mye som... Skal vi se om vi finner den her. Han heter så mye som... Klipp og Kluck AS. Ok, og det er Kent som driver det firma der. Og jeg ringte han, og så sier jeg til han: hei du, jeg holder på med en stor jobb her nå. Gidder du å bare grabbe den traktoren min som står på gården, og så pakker den, og så bare komme opp her og hjelpe meg å pakke litt og sånn. Så jeg tror han er på vei en eller annen plass. Er det han som kommer der? Ja, da kom han. Det var jo perfect timert. Så nå blir det fart på ting, vet du. Så da skal vi få solgt unna dette her om ikke så alt for lenge. Så nå vet du, nå har det begynt å dukke opp hvite høyballer der borte. Nice, Kent er virkelig en helt i dag, altså. I dag så har han hjulpet meg, og det er konge. For av og til så trenger hun faktisk beste bonden in town bitte litt hjelp. For beste bonden in town, han er litt utålmodig av og til. Åh, dette er jo fantastisk. Tusen takk for hjelpen, Kent. Det hjelper meg veldig. Nå sparte jeg en god del tid her, faktisk. Jeg sparte veldig mye her nå. Åh, dette er fantastisk. Ok, neste prosjekt. Få det opp på vogner, eller vogner, og få det levert der det skal leveres. Hvor skal det leveres? Jeg tror det kan være lurt å bare sjekke det. Biogassanlegg, det er den som er der. Yes. Så jeg har jo selvfølgelig leikt noen til å hente vognen min og sånn, så jeg bruker så mye penger på arbeidere, at jeg har jo nesten ingenting igjen for jobben. Jo da, altså på denne her jobben her, så er det såpass mye penger at det går helt fint. Ingen problem. Skal sies at jeg husker ikke helt hvor mange høyballer jeg får opp i denne her. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg har tallet 14 inn i hodet, men jeg tror det er mer enn det. Er det ikke det? Skal vi se... 7%, 14%. Skal jeg rekne ut det liksom? Nei, vet du hva? Vi bare plukker opp til dere har fulgt med, så ser vi heller hvor mange dere har plass til. Det er... Oi, sant! Det er litt lettere for meg. Og 12 stykk, da er jeg på 85%, vet du hva? Jeg lurer på om 14 faktisk stemmer, jeg. Japp, 100%, 14 høyballer. Ok. Da kjører vi til biogassanlegget, og så får vi solgt dette her. Nå blir det penger. Altså, vi skal ikke selge dette nå. Nå skal vi levere først. Og så det som er til overs, det skal vi selge. For det som skjer nå, når jeg begynner å lempe dette her av her nå, det er det at... jeg må ikke kjøre forbi den kanten der. Det er det at nå kommer prosentene på kontrakten til å fly opp med en gang. Så cirka der, det tror jeg skal holde. Og så gjør vi sånn. 20% fullført. 20%. Ikke mer enn det, altså. Hallo? Skal ikke du bli enda mer... Jo da, 46%. Aha! Så vi kommer til å ha noen til overs. Vi kommer til å ha noen høyballer til overs, som da er mine, og bare mine. Ja, der har vi Whiptail som er ute og jobber. Han har ikke med seg noe. Hva er det noen på med? Han kjører sikkert tur. Han kjører tirsdagstur. Jo da, det er vogn nummer to, og jeg er ikke halvveis på jorda en gang. jeg liker det. Her kommer last nummer to. Skal vi se. Hvor mange prosent får vi denne gang? 72%. Let's go. Gi meg 100%. Gi meg 100%. 82%. Kom igjen, få fullført nå. Har jeg fått fullført? 98%. Du tuller med meg. Du tuller, sant? 98%. Ok, jeg er nødt til å hente en høyball. Jeg trenger en høyball for å få fikse det. Kanskje jeg burde pakke sammen med vogn nå. Det kan faktisk være en idé før jeg går ut i trafikken. Da bare suser jeg innom her, og så bare plukker opp en. Og jeg bommer. Jeg bommer igjen. Der vet du. Nice, let's go. Det er alt vi trenger å levere. Var det nok? Yes! 100% fullført. Nice, vi fikk faktisk $294. Så, wow, så du får faktisk... Det resterende, skulle jeg ikke si, på høyballen.
på en måte. Hvorfor? Kanskje jeg pakker sammen... Hva så? Åh, jeg må heise den tilbake. Åh, skjønner. Men da, folkens, da tror jeg jeg skal ta og gi meg dere. Jeg skal ta og så hente inn alle de høyballene nå, og så skal jeg lagre de hjemme en eller annen plass, sånn at de ikke er i veien og sånn. Wow, det hakket det litt. Og så tenker jeg at jeg tar og fullfører kontrakten etter jeg har gjort det, for saken er at hvis jeg fullfører kontrakten nå, så muss jeg vogne. Og den traktoren her, så jeg har bare lyst til å utnytte meg av det før jeg fullfører kontrakten. Men vi har altså tjent 29.000, cirka 30.000 på dette her, så jeg er meget, meget fornøyd. Så 80, 90, 100, 110-ish, 120, ja, et eller annet sånt. Så vi har en god del penger, så i neste episode så må vi nesten kjøpe nytt jorda og begynne å plante. Jeg tror det er veldig, veldig viktig nå. Så da vil jeg bare si tusen hjertelig takk for at du kom til Amerika og så på. Hvis du har lyst til å se mer, så må du trykke like. Er det over 1500 likes på alle videoene denne uka her, så blir det en uke til med Farming Simulator. Mandag til med fredag 14.30. Vi ses, folkens. Ta-ta!